Velkommen til en ny episode av Pengepodden, og velkommen til deg, Alex Rosén. Tusen takk, tusen takk. Du har jo, og jeg fortsatt, TV-kjendis, rockestjerne, polfarer, podcastvert, konferansier, og nå medforfatter av denne herlige boken Aksjeskolen sammen med Roger. Ja, det helt utrolig. Det fantastisk. Det bra, og velkommen til deg, Roger. Jo, takk for det. Mitt navn Bjørn Erik Settem. I dag skal vi snakke om denne boken som har tatt deg fra rookie og nybegynner som aksjeinvestor og over til en ganske så erfaren investor, vil jeg faktisk si, etter de samtalen vi har hatt sammen. Ja. Men kan ikke du starte med å fortelle unge lyttere, for det er ikke sikkert de unge lyttere vet hvem du er, Roger. Alle på vår alder vet hvem Alex er, men kanskje ikke våre 20-årige lyttere vet det. Nei, nei, nei. Jeg er Alex Rosén. Jeg har vært på TV en årrekke i NRK. Jeg har vært rockestjerne. Jeg har, som du sa, seilt i Nordpolen. Jeg har vært kaptein, sjøkaptein. Og jeg har vært sønn og far. Så jeg også har jeg blitt investor da. Og, du har det. Ja, og det er veldig, det har vært et fantastisk reise. Sammen med denne mannen her, han har jo vært min læremester, og jeg har jo vært lille karatekid som har prøvd å lære disse forskjellige bevegerfaktorene innenfor markeder og politikk, storpolitikk, kunnskap, moral. Det har vært en fantastisk reise, og det kommer du ha i bokform, og det er en ære å få lov til å være med i den boka der. Jeg har lest den. Den er kjempebra, og den passer. Altså, jeg fant mye interessant i også, selv om jeg har vært i aksjemarkedet i 30 år. Ja, det er så spennende, for aksjemarkedet er så mangfoldig. Det er alt som skjer i verden er alltid noe som påvirker aksjemarkedet. Så det er egentlig bare det å være interessert i politikk, litteratur, kunnskap. Det der er en evig prosess. Og det er helt utrolig å få lov til å være med på det, for at man utvikler seg hver eneste dag i livet. Og jeg har jo nådd middagshøyden, vil jeg si da. Og så er det så spennende og så gøy. Selv om det er kriser, og, for nå er det jo krise på aksjemarkedet. Ting går ned. Men på den andre siden så er jo ikke det krise for de som skal investere. Det er jo plutselig en mulighet. Mm. Sant. Kan ikke du starte med å fortelle når og hvorfor ble du interessert i aksjer? Jeg ble interessert i aksjer av min bestefar. Han ga meg aksjebrev når jeg ble døpt. Og det husker jeg veldig godt. Det var i et rederi. Nå husker jeg ikke helt hvilket rederi det var, men det var et rederi som, og disse pengene økte. Jeg fikk ikke lov til å røre dem. De ble stående der til jeg var sånn 15, 16, 17 år. Og da trengte jeg speiderutstyr. Og da hadde de pengene, som var bare småpenger i begynnelsen, blitt 17, 18 000 kroner. Og det var sånn der, ja, har jeg det, ja. Og da var jo det, da ga jo det masse muligheter. Dessverre så solgte jeg det. Hadde jeg tenkt sånn som jeg gjør i dag, så hadde jeg jo bare beholdt det. Og så hadde det jo sikkert bare gått videre opp i himmelen. Så det er jo veldig viktig å være innehaver av aksjer som formue, altså som eiendom, for å videreutvikle det og skape noe. Det synes jeg er essensielt. Mm. Så når jeg og Roger holdt med dette her, så det som gjorde at jeg egentlig falt for det å være investor, det var moralen bak. At det faktisk ikke var bare for å mele egen lomme, men det var faktisk for å skape arbeidsplasser, skape trygge rammer og være med på å bygge samfunn. Og det når vi fikk på plass den moralen, så kunne jeg plutselig forsvare at jeg hadde blitt en investor. Så jeg har hatt tydeligvis stor påvirkningskraft på Alex på relativt kort tid, som du skjønner, Bjørn Eik. Du har det. Men dine gamle rockestjernekompiser og tv-stjernekompiser, hva sier de da når du begynner å dosere om viktigheten av å investere i næringsliv og sånn da? Ja, jeg var kjempeglad for at jeg ikke begynner å prate om Tordenskjold. Det er også en sånn hang-up du har. Ja, ja, det er jo det som er veldig gøy med å bli eldre, er jo å bli litt nerdete og fordype seg i ting som man egentlig ikke har peiling på. Og sånn er det med Tordenskjold, men sånn er det med økonomi, og sånn er det også med mine rockevenner. For de også er fantastiske mennesker. De er fulle av det som kalles skapetrang. Altså viljen til å lage noe og skape noe for andre mennesker. Og da må jeg bare si som Bob Dylan, det handler ikke om å finne seg selv, men det handler om å skape seg selv.
Ja, og da vil jeg skyte inn det. Det er jo det som, altså, tilsynelatende er det jo stor forskjell på meg og deg, Alex, men det er egentlig ikke det. Det merker vi bare etter et halvtimes prat. Du også går all in hvis du brenner for noe. Så jeg vil jo si det for de ser og lyttere i vår kanal. De er jo kjent med min Buffett-filosofi, ikke vel? Men det er klart at Tordenskjold... Alex kan sin Tordenskjold, altså. Ja, nå skal jeg faktisk lage et program om Tordenskjold for NRK. Men det er, ja, det er jo en helt annen historie, da. Jeg leste i forordet til boka at du fikk fornyet aksjeinteresse da du leste i 2019 at Jan P. Sissener hadde shorta Tesla-aksjen. Ja, noe som du mente var hull i hodet. Ja, fordi da hadde jeg akkurat lest en bok om Elon Musk, skrevet av en journalist, en fyr som var egentlig ganske kritisk til Elon Musk. Men da fant jeg ut hva han egentlig driver med. Og det han driver med er at han bygger infrastruktur på alle plan for å flytte det til Mars. Han har tenkt altså å flytte hele konseptet sitt til Mars og terraforme Mars, sånn at Mars skal bli lik jorden. Sånn at det skal bli vann der, luft der, full sånn kule rundt. Altså, atmosfære. Atmosfære, ja. Full atmosfære. Og når du leser dette her, så er jo alle hans økonomiske firmaer, som er en 10, 12, 14 selskaper eller noe, de har som oppgave å lage infrastruktur. Og det grunnen til at han gjør det er for å redde jorden fra global overoppheting. Og i Norge så har vi noe som kalles det grønne skiftet. Så derfor så var jeg så veldig klar for det. Nå ble det jo krig i Ukraina, og det ble masse sånne skjær i sjøen for det grønne skiftet. Men allikevel så kommer det bare til å fortsette. For vi er på vei inn i det, og derfor så var en av de måtene jeg kunne plassere meg i forhold til det, var å investere i Tesla. Fordi at det var ingen av de andre firmaene som lå så lett tilgjengelig, kanskje utenom PayPal, men det var ikke, du kunne ikke investere i SpaceX da. Men jeg følger jo med på det, og jeg mener at på lang sikt så kommer Tesla til å vokse helt enormt. Altså nå kommer de med Starlink, som er altså 5 ganger bredbånd over hele jorda fra satellitter. Disse bilene vil ha en enorm forsprang på andre biler når det kommer til det å være hekta på internett hele tiden. Også med en sånn detaljerikdom ved så stor connection, da. Og derfor så mener jeg fortsatt at det er smart å også investere i Tesla. Den er jo volatil. Den går jo mye opp og ned. Men det er bare å følge med. Også de gangene den er i bunnen, og så følg med på kursen på lang sikt også, for at den bunnen har jo forandret seg litt på grunn av det at de har jo delt opp aksjen. Men når den er nær bunn, så tror jeg det er smart å investere for å være der på lang sikt. Og lang sikt, det jeg har lært av Roger, det er ikke dumt. Det er ikke dumt, nei. Og så en annen ting er det at, bare for at du helt rett at du hadde et syn på Elon Musk, ikke vel? Og du tenkte kanskje at Sissener er jo en meget populær gjest. Ja, men han kommer til å kjøre folkevogn eller Mercedes. Ja. Han har ikke tatt skritt inn i fremtiden. Derfor var han veldig negativ til det, fordi det ser jo rart ut at det kommer en bil fra nowhere og blir plutselig verdens største biltilvirker. Det kan jo virke som at det er en ballong som noen kunne bare trykke en greie inn i. Men der er det en helhetsfilosofi som dreier seg om alt fra kraft, altså fra vindkraft, solkraft, batterier, legevitenskap, kommunikasjon, rakettindustri, det er jo masse, og bilindustri ikke minst, det er masse konservative ting som blir revolusjonert, og det skal man ikke kimse av. Men det kommer til å være flere skjær i sjøen overfor Tesla, og jeg hadde vel ikke kjøpt den når den piker, for det kommer flere dumper i veien. Og det vil jo bare tida vise hvordan det går med Tesla, men til nå, Alex, så har du jo hatt rent treff, altså. Ja, for nå har jeg egentlig investert litt annerledes og trukket meg litt ut av Tesla etter et fall den hadde i fjor vinter, hvor jeg ble sittende og ventet litt, og så har jeg tenkt litt mer sånn konservativt på, for det har jo vært en del røde tall i år. Men du har tjent mye på Tesla, for du kjøpte jo den aksjen da for noen få 10 000 kroner i 2019, og så har du vært en del inn og ut og tjent betydelig på Tesla. Ja, betydelig, så det gjør at selv etter alle de fallene som har vært på børsen nå, så ligger jeg godt i pluss sett med 3-årsperspektiv. Mm. Jeg følger med på det tallet der også. Men der er jo nøkkelen, altså den nysgjerrigheten som du egentlig har utvist hele ditt liv. Det er jo det som er fordelaktig når du kommer og skal være en investor. Sånn at du tenkte litt som eier før vi møttes. Ja, og det er sånn jeg har tenkt egentlig siden bestefar. Jeg har alltid tenkt på meg selv som en god leder, og så har jeg av og til lekt at jeg har vært eierne i forskjellige selskaper, og fulgt med det. Men bare tenkt sånn, gjør de riktige valgene?
tjener de bra nok med penger? Har de nok eiendeler? Altså, det er masse ting å forholde seg til. Ja. Og, det, og den leken der, den kan, men, den kan jeg dra ganske langt. Ja, men også, nå er det jo alvor i det, for nå er jeg jo inne med store deler av sparepengene mine. Ja. Men en annen ting er at vi må jo, det er jo ikke til, altså, jeg kaller jo Alex som, altså det er jo hele Norges Alex. Du har jo bygd et eget varemerke ifra scratch, ja. Og det er by own merit. Ja. Sånn at det henger jo også ihop, så dette det, jeg er ikke så overrasket over de skrittene som Alex har tatt på relativt kort tid. Nei, man må ta vare på det. Da handler det om det du liker så godt. At det handler om... For meg handler alt om integriteten. Altså, hvis du klarer å ivareta den... Integritet, det har vi snakket masse om. Ja, og det dreier seg også når det gjelder meg som showbiz actor. Integriteten må være veldig høy. Den kan ryke på 5 minutter. Ja. Ikke vel? Og det finnes det uten å nevne navn. Det finnes mange eksempler i nyere tid også, hvor at du kan bygge ting i 20 år, og så er det over på 5 minutter. Ja, ja. Og man må ta vare på det og vokte sin sti da. Ja, at man lager et godt avtrykk. Ja. Og neste steg på veien i historien frem til aksjeskole-videoserien som var veldig populær på Finansavisen og er det fortsatt, og til den boka så hører det også med at du solgte seilbåten din for et par millioner kroner midt under korona, ja. Og investerte pengene i aksjer. Ja, det gjorde jeg, og det, grunnen til det var at det å ha seilbåt er jo veldig hyggelig, men det koster mye penger. Og da, du kan jo leie ut seilbåten, men det jeg tenkte var at den seilbåten fikk jeg råd til etter et leilighetssalg. Og så tenkte jeg at jeg har de barna nå, barna mine, nå må de oppleve havet. Nå må vi seile i Tordenskjolds kjølevann, og så må vi se verden fra en helt annen side og oppleve det å være litt sånn nomade da, reise rundt. Og det er jo seilbåten verdensmester i å være. Men jeg bare så for meg at jeg mistet 50 jobber når korona kom. Og det var mange penger for meg. Og da måtte jeg tenke sånn, og jeg har jo masse gjeldsforpliktelser, så jeg måtte tenke hvordan løser jeg dette her best, og tryggest, og mest voksent. Og da gikk den på salg, fordi seilbåtprisen gikk rett i været, og jeg fikk 600 000 mer enn jeg ga for den. Og da tenker jeg at da var det bare å selge den, da. Det var som en god aksje. Mm. Og så får jeg formalt en seilbåt igjen. Jeg er jo vant til å seile gamle lørjer, jeg vet det. Jo, og det, apropos det med seilbåt, jeg synes jo det var jo en flott inngang til selve boka og videoscenen som vi hadde, og det dveler vi jo om i boka. Det er en kapittel som både, altså vi snakker jo om fjellvettsregler, men også sjøvettsregler. Ja. Og der, som aksjeinvestor, så er det mange som er ute på dypt vann med en båt fullastet med gjeld, og det beskriver vi jo i boka, så jeg synes det var en god link også, hvor vi kunne bygge på hverandres erfaringer. Ja. Og så, men hvordan kom du i kontakt med Finansavisen da, og hvordan ble det en aksjeskole? Jo, jeg har en manager, veldig bra manager, Lance Ness, eller Erik Ness. Han er fantastisk til å få meg, når jeg interesserer meg for ting, så må han prøve å finne ut hvordan kan jeg holde på med det jeg er interessert i best mulig, mest mulig, og med best resultat. Og det er sånn der... Han ringte rett og slett, for han begynte å høre at jeg begynte å prate om aksjer, og jeg begynte å prate om investeringer. Hvor skulle vi investere nå? Hva er det som er smart å gjøre? Og i den samtalen så sier han, skal du begynne å prate aksjer igjen? Da, det hadde han hørt før, men ikke så mye. Og da har han valget. Skal han da hoppe på vogna og bli like interessert som meg? Eller skal han bryte? Og da valgte han at det kan være, her kan vi få til mye rart. Og da ringte han rett og slett til Trygve Hegnar. Så sa han at nå har Alex solgt seilbåten sin. Nå skal han kjøpe aksjer, men han har ikke peiling. Hva kan du hjelpe oss med? Og da bare sendte han over til han... Ja, for det er det som er... Redaktøren, ja. Steinar Grini. Ja. Og så ringer han til Erik og sier at vi har en greie på gang her. Ja. En aksjeskole. Ja. Og så var det bare det at jeg var på rett plass til rett tid. Og så dukket Roger opp akkurat på lik tid. Ja, og det er helt rett, fordi at underveis her, altså, jeg kjenner jo ikke til Alex, men så diskuterer jeg jo med Steinar Grini, sant? Og hvor en skulle lage en aksjeskole da, med, hvor jeg er da læreren og skal ha en elev, det er jo perfekt for mitt ståsted, for dette Buffett, min store helt, han ønsker faktisk å bli husket som en god lærer. Ja. Og for at jeg skal ta mitt neste steg i min Buffett-vei, så er det jo perfekt mulighet nå. Og så er det sånn, hvem er det som... Ok, så dukker jo Alex sitt navn opp.
Og det, både Steinar Grini og jeg, det går vi for. Men jeg tror historien er det at de var skeptiske på Hegnar. Det er det jeg har hørt. De var skeptiske. Roger, Alex, aksjeskole, vid. Og jeg skjønte jo med en gang at det er en, altså jeg vil si det er en udødelig kombinasjon. Ja, det, og det er helt utrolig. Og det ble jo kjempesuksess. Ja, men den skepsisen, den hadde de helt sikkert med rette. Fordi at man må gå litt over kanten for å kunne klare å vekke den oppmerksomheten. Og det jeg tenker sånn er at jeg fortalte jo ikke alle i starten av min karriere alle mine sider. Jeg tenker at det er som en blomst, ikke sant? Du starter med det ene kronbladet, og så kan du ta et til. Men egentlig hele livet er sånn. Skal man leve interessant og være interessant i samhold med andre mennesker, så er det viktig å kunne komme med nye. Visste du at jeg var en god kokk, liksom? Ja. og det er litt sånn hyggelig å oppdage nye sider, da. Så, ja, og de episoderne ligger jo på Finansavisen sine nettsider for abonnenter, og noen av de ligger på Nordnet sine nettsider også, har jeg forstått. Ja. Så gå inn og se de. Masse lærdom, masse humor. Og Nordnet-kunder har jo får 25% rabatt på den boka her, som vel kan bestilles på nett nå. Og det er vel en eller annen kode som man kan legge inn for å få 25% rabatt som Nordnet-kunder. Mm. Det vil vi informere om senere. Og vi må snakke litt mer om boka og innholdet i boka. Den boken er tilgjengelig også rundt omkring. Ja, da. Fra 10.10. Ja. Fra 10.10. i norske bokhandler. Yes. Ja. Alex, hva er det viktigste du har lært av Roger gjennom disse mange samtalene og gjennom å skrive den boka her? Jeg tror det aller viktigste jeg har lært er dette med moral. Og at, for jeg har jo en ganske sånn radikal hjerne egentlig, og derfor kan man jo egentlig se på børsen som et høl. Men, og det har jeg kalt det før, men når Roger og jeg begynte å prate, så begynte vi å prate med hvilken intensjon du har, hvorfor skal du investere penger i aksjer. Og da var det det å skape noe, gi folk arbeidsplass, vise at du tar et slags samfunnsansvar. Og det for meg, det skjønte jeg med en gang. Det er det jeg har lyst til. Å være med, selvfølgelig også tjene penger på det, men det skulle ikke være hovedgrunnen. Og så lenge jeg klarte da å unngå å tenke at jeg bare var grisk, så var jeg faktisk hypp på å være en player, en som er med og gjør verden til et bedre sted å være. Og skal vi redde jorden fra global overoppheting, så er vi nødt til å tjene penger på det. Hvis vi ikke tjener penger på det, så kommer vi ikke til å klare det. Og sånn er vi bare skudd sammen, ikke bare i Norge, men i hele verden. Ja. Så vi må kunne ha arbeidsplasser som gjør at vi kommer oss gjennom det grønne skiftet. Og det som gjør det ekstra, så nå er jo fordelen til meg og Alex, er jo, vi er jo optimister av natur, ikke vel? Så vi står på, men hvis du ser bare på den teknologiske utviklingen som har vært de siste 50-60-100 årene, det har jo vært eventyrlig, levestandarden har økt, selv om tilsynelaten er en dårlig periode, som kommer denne nærmest naturgitt, men det er denne positiviteten i mennesket, altså hvor du tilegner kunnskapet hver eneste dag, og så er du med på å effektivisere noe som gjør at levestandardene til alle kommer opp. Og da liker jeg, og det har jeg sikkert sagt til deg noen ganger, Alex, det jeg liker å si det at, vet, Buffett bruker å si, han sier det at de som lever i dag, i alle fall i vestlig verden, alle er rikere enn Rockefeller noen gang var. For han hadde bare masse av noe som ikke kunne brukes til mer enn å kjøpe en ekstra hest, en ekstra tjener. Men vi kan bruke de smart, den kapitalen som vi har til som overskudd. Du da, Roger, antar du har lært en del av Alex også. Sjøkunnskap ble det sagt, men det er andre ting du har lært av Alex. Ja, det er jo det livet jo handler om. Det er jo å lære. Jeg er jo en copycat. Jeg er ikke skjult på det. Jeg bruker å prøve å plukke det beste ifra folk jeg treffer. Og så er det jo sånn at i dag er vi jo heldige. Alle kan velge sine forbilder. Jeg har tilfeldigvis valgt flaks og dyktighet, valgt Buffett, for det passer for meg. Men når jeg treffer Alex også, så kjente jo jeg til han gjennom TV-skjermen. Så jeg visste jo, jeg hadde jo en del kunnskap fra før, men når jeg møtte han, så skjønte jeg det at det er showmanship. Og det å kunne bli synlig, du har jo en, du går med en høy gang, og så, som jeg sa, jeg er en person med generelt høy selvtillit. Og det er fordi at jeg har spesialisert meg på et fagfelt. Men når jeg møtte Alex, så skjønte de at på showmanship, så vet du hva? Jeg ble puslete da. Sånn at det er der jeg prøver å lære litt av Alex, og har allerede gjort det.
hvordan du tør å være offensiv og få litt mer selvtillit utenom komfortsona, rett og slett. Så, og det er jo det samme som jeg kan si. Jeg har lært av deg, som jeg har lært av Trygve Hegnar. Jeg har vært på besøk i studio hos han siden jeg var 26 år. Jeg var første gjesten hos Hegnar på Hegnar TV. Ja. Og det er som å gå, det sa til deg også, å gå i stolen med Trygve Hegnar, det er som å gå i løvens hule. Ja. Du blir maltraktert, altså han blir alt. Men så lenge du vet at du blir det, så går det ikke inn på deg. Nei. Og det som jeg har gjort med Trygve Hegnar, det er bare å prøve å lære litt av hans sine retoriske triks. Ja. Så blir jeg jo litt Trygve Hegnar. Så jeg vil si at nå har jeg blitt litt Trygve Hegnar i en Hegnar-TV, og så har jeg blitt en del Alex Rosén, bare på den korte stunden vi har kjent hverandre. Mm. Og vi kommer jo til å holde kontakten. Vi har jo enda mange år igjen å leve. Oh, ja. Så jeg gleder meg til å gå i den Alex Rosén-stigen. Altså når det kommer på showmanship. Ja. For det er noe med brandbuilding. Til syvende og sist er det helt essensielt. Du må levere. Du er aldri bedre enn din siste jobb. Nei. Nei, altså... Et eksempel på at du ikke har noen grense for... komfortzone, er jo akkurat nå før vi gikk inn i studiet her, så gikk vi bortom kundesenteret vårt for å hilse på de, og så sa jeg kan ikke du ta en rockesang, Alex? Yeah. Og du, to sekunder etterpå, så sto du og sang Elvis. Yeah. Til Ville Jubel. Ja, men det var jo ingen som hadde gjort det før deg. Nei, det var ikke det. Da lå det jo åpent. Det kunne bare gå bra. Ja. Dritkult. Vi har felles favorittartist i oss, og elsker Elvis. Elvis er fantastisk. Må se den siste filmen. Ja. Men så må du se den beste filmen, det er Elvis Nixon. Den har jeg heller ikke sett. Ja, den må du se. Når Elvis skal ha sånn spesiell sheriffstjerne, for han er jo på å ta narkodealere i USA. Han skal ha egen stjerne, for det skal stå bare Elvis sheriff. Og han kommer helt opp. Og det er så morsom film, du må bare se den. Kult. Tilbake til boka. Hva er de viktigste lærdommene fra boka som du mener at... leserne av denne boka jeg bør sitte igjen med, Roger? Hvis jeg skal si det, så er det jo helt klart den røde tråden er jo kontinuerlig læring. Mm. Og så, på veien må du alltid beskytte din integritet. Det er den eneste reelle vind du har som enkeltperson eller som utvikling av et selskap. Så det er hele greia. Så det er den røde tråden. Og så er det dette her med måten du skal oppføre deg som investor, altså fallgruppe du kan gå i, ikke vel? Mm. Vi snakker om disse fjellvettreglene, sjøvettreglene, prøver å lage litt enkle bilder på det. Mm. Så, og da skal du kunne liksom styre deg som en relativt uerfaren investor, men bare følge noen enkle prinsipper. For det er jo det til syvende og siste handler om. Følge enkle prinsipper som investor, og sørge for å ikke tape penger. For det er jo der dilemmaet, for det at den unike egenskapen med egentlig naturen generelt, det er rentes-rente-effekten. Ja. Og rentes-rente-effekten med at du hele tiden klarer å bygge på fjorårets resultat til neste års resultat. Og så lære seg å tenke som en investor. Tenke som eier. Ja. Så rød tråd, kontinuerlig læring, men du skjønner, dette her er jo så... Og så sånne små detaljer også, som forskjellen på pris og verdi. Utrolig viktig. Helt rett. I aksjemarkedet, sant? Når det er riktig rugglet der, alt faller. Det er da vi prøver å si det, at det er jo da egentlig røverkjøp kan oppstå. Og det, der er vi nå. Vi kan være der nå, vi vet ikke, men i alle fall vi som langsiktige investorer, hvis du sitter på en aksjepost, og du tenker som en langsiktig investor, eller eier, så blir du ikke vippet av pinnen for det at det er stor urolighet der rundt i verden. Du må ha nerver. Ja. Og vi vet det at Buffett, han startet jo sin karriere som 11-åring. Det var jo under 2. verdenskrig. Og han har jo vært gjennom alt mulig av elendigheter. Oppture, nedture, høy inflasjon, lav inflasjon, høye rente, lave rente. Og er det ikke fascinerende at nå, når det stormer som verst, han klarer seg best. Han er 92 år. Så, og det er det som er oppsida. Jeg kaller meg selv en junior. Jeg vil si, du er jo junior i dette gamet. Ja, er du gal. Men gi det 10-15 år til, så kan vi begynne å titulere oss som seniorspiller her. Mm. Og det gleder jeg meg til. Da må vi lage et fond. Da må vi lage et fond, ja. så det er mitt, det blir kanskje litt langt, men hovedbudskapet, kontinuerlig læring, ta vare på integritet, og det vil gå deg bra i livet. Men verdiskapningen i verden, den får du gjennom aksjemarkedet. Og det er som Alex sier, altså i det du kommenterer kapital til en bedrift, så er du med på å sysselsette folk. Mm. Og til syvende og sist, så må du jo ha en jobb og inntekt for å forsørge familien, så dette hører veldig godt ihop. Ja. Det er egentlig et samfunnsansvar. Ja.
Vi må snakke litt om dine aksjeinvesteringer, Alex. Du har nevnt at du har tjent penger på Tesla, en meget volatil aksje, som du selv sa. Og, men kan du starte med å fortelle, hva er din investeringsstrategi? Jeg hører jo at du er langsiktig. Er du hovedsakelig amerikanske aksjer, norske aksjer? Hvilke type sektorer? Har du bare enkeltaksjer? Har du aksjefond? Hvordan ser din strategi ut? Ja, den har jo endret seg litt med omgivelsene. Jeg har vært mye inne i laks. Den har jo falt veldig i det siste. Men jeg har ikke solgt for det. Men jeg har solgt veldig mye når det gjelder shipping, og når det gjelder sånn som MPC Containerships og sånne type firma, og gått egentlig over i bank. Grunnen til det er at jeg forventer at renta skal opp, og at bankene antageligvis kommer til å tjene mer penger. Så derfor så tenker jeg sånn at da kan det være et trygt sted å være. Jeg hadde jo veldig mye penger for sånn 3 måneder siden, som var da løskrut, som sto på konto. Men så puttet jeg det inn i banken, og jeg så at bankene datt en del. De har jo dettet litt mer også nå, men ikke mye. Det er veldig lite bevegelse. Da tenker jeg at da var det greit. Så jeg har veldig mye der nå. Jeg tror også at når Tesla-aksjen nå delte seg opp, at det også kan være smart. Den har gått litt opp nå, så det kan være smart å sitte litt på gjerdet. Men den kan plutselig stikke av. Fordi der er det så... Tesla leverer så mange forskjellige komponenter til så mange forskjellige firmaer rundt omkring, og det dreier seg om infrastruktur. Og derfor så ser jeg også... Jeg synes Tesla-aksjen alltid er veldig spennende, og jeg tror den kommer til å bli veldig mye verdt om mange, mange år. Så hvis du sitter langsiktig der, så kan det være som Apple eller Microsoft. Mm. Nå er jo Tesla er jo faktisk vokst seg bli en gigantselskap på det globale plan. Det er jo blant de... de mest verdifulle selskapene i verden. Mm, og det er jo imponerende. Det er jo en imponerende bragd å disruptere, for det er jo det Elon Musk er. Han er en disruptør. Ja. Men, og en ekte disruptør er det at han gjør jobben selv. Han er ikke bare en som delegerer eller noe sånt. Han har vært på on-site. Og det er jo fascinerende. Men jeg vet at når du hører Alec fortelle hvilke disponeringer han har gjort, han har gått ut av shipping, sykliske ting, det ser urolige, rentemarginen til bankene øker. Så det klinger vel i ditt hodet det, gjør det ikke det? Det gjør det. Du høres ut som du er ganske aktiv i forhold til langsiktigheten. Roger gjør jo veldig sjeldent endringer i sin portefølje. Men jeg har av og til vært VIP-kunde i Nordnet, og så plutselig står det at nå er du ikke det lenger. Og det er litt sånn avhengig av hvor mange ting jeg har handlet på kort tid. Ja, så dette, jeg tror sånn som jeg tror ikke han er så aktiv som han som du får inntrykk av. Nei, har du aksje i Berkshire, for eksempel? Ja. Ja, så ikke vel? Sånn, så du skjønner, det er jo... Så jeg tror det er bare... Jeg vet, du var mer aktiv før enn det du er nå. Ja. Men jeg er bare imponert over måten du argumenterer og kommenterer når du gjør endringer. Ja, jeg solgte meg ut på Tesla på en av disse høydene. Og så ventet jeg med det. Men når jeg gir bort konfirmasjonspresanger, for eksempel, så gir jeg bort Tesla-aksjer. Ja, riktig. Ja. Ja. Kult. Og vi spiller inn denne episoden her 28. september, og den sendes om en ukes tid, 6. oktober. Da legges den ut på grunn av høstferie. Så er det sagt. Men det er usikre tider, som vi har vært inne på. Krig i Europa, energikrise, økt inflasjon, økte renter. Du sa du har gått inn igjen litt i markedet nå, men du har hatt litt mer tørt krutt tidligere. Så nå er du nærmest fullinvestert, men i mer defensive sektorer. Ja. Sånn å forstå. Helt riktig. Stort sett bank, fisk, Berkshire Hathaway er vel en av min nest største investering, tror jeg. Sånn at det ser bra ut, og det er ikke så store bevegelser. Hva var denne bevegelsen i Movi da? Ja, i dag har det jo vært helt... det er 28. september i dag. Det er den dagen hvor regjeringen hadde pressekonferanse og la frem lakseskatt og en svær skattepakke for kraftnæringen i tillegg. Ja, så den merket jeg, kan du si da. Movi har falt med 15-20% i dag, så det gjør jo stor utslag i deres to porteføljer. Ja, absolutt. Så jeg er jo har jo sett på norsk sjømatnæring som en av de favorittnæringene mine i... Ja, nå begynner vi mange år. Men som noen gang som tenker som eier og investor, så du evner til å oppføre seg rasjonelt. Det er jo det du sitter igjen med til slutt. At du, så får vi se hvordan det går med industrien som helhet lenger frem i tid. Jeg regner jo med at det går bra, og at skattesatsene endrer seg om nødvendig.
hvis det skulle vise seg å være vanskelig for næringen da, av hensyn til konkurranse på det internasjonale markedet. Og som mentor og læremester, vil du gi Alex noen råd når det gjelder hans investering i lakseaksjer? Bør han revurdere de nå, etter at lakseskatten ser ut til å komme? Nei. Ikke nå, kanskje. Nei, det er ikke det jeg har lært. Og en annen ting er det at du skal ha evne til å gjøre endringer hvis forholdene endrer seg. Altså her er det ikke laksenæringen i sin helhet som har gått på en smell. Altså den shakeouten vi ser nå, den skyldes for at de som styrer AS Norge eller regjeringen har flertall, og de vil innføre en ekstra skatt på laksenæringen. For de har argumenter for det ene og det andre. Så det er ikke noe som vi direkte kan styre. Så jeg handler om at du må, som eier og langsiktige investor, så må du jo prøve å utvikle businessen og øke inntjeningsevnen derifra. Så jeg har ikke... Du har ikke solgt movie i dag? Nei, det har jeg ikke. Nei, for det er jo mot din filosofi. Nettopp, så jeg vil bare frem til det. Det er nesten sånn at Bjørn Erik, det er jo et dumt spørsmål egentlig, for han har stilt det så mange ganger. Men det kommer til å bli... Takk for den, Roger. Ja. Men det kommer til å bli et hett tema med god grunn. Ikke bare de kommende dagene, men de kommende ukene, månedene, kanskje år. Så det blir spennende å følge med på den biten. Sant. Vi skal snart runde av, men Alex, du har en egen podcast du også. Ja, Alex Rosén reiser til Mars. Den har jeg hørt et par episoder av, og det var fascinerende meeting. Ja, det dreier seg egentlig om dette prosjektet til SpaceX, at de skal sette mennesker på Mars. Og jeg har veldig lyst til å være med på det, for jeg tenker sånn at det er et sånt tog som kommer nå, og da kan man ta den rollen og være Norges svar på Roald Amundsen på vei mot Mars. Og den kan jeg godt være. Så hvis jeg kommer frem dit, så kommer jeg til å si at dette her var et lite skritt for meg, men et stort skritt for Norge. Så setter jeg inn et flagg. Sant, ja, men har du tenkt å bosette deg der, med eller uten familie? Eller det kan nok tenkes, men nå planene er jo å bygge to byer der, med kommunikasjon seg imellom. Du og Elon. Ja, SpaceX, stort sett. Men Tesla, hele systemet til Elon Musk går ut på å redde jorden fra global overoppheting ved å flytte folk til Mars. Og det dreier seg om infrastruktur, det dreier seg om ikke CO2-utslipp, det dreier seg om solcellepaneler, batterier, det dreier seg om Hyperloop, som skal være kommunikasjonssystemet, som skal bare drive seg solcellepaneler, helt uten CO2-utslipp. Det dreier seg om leger, altså helautomatiserte roboter som opererer deg. Det dreier seg om Neuralink, Tesla Wall, solcellepanel på hus. Du skal få konsesjon til å drive kraftverk fra huset ditt. Og alt dette her er en del av det grønne skiftet, sett med Tesla-øyne da, eller SpaceX-øyne. Og jeg er så fascinert at det sitter en fyr og tenker at han skal redde jorden fra global overoppheting. Han er ikke politiker, han er ikke land, han er bare Elon. Og så har han blitt verdens rikeste mann på disse her fantastiske visjonene. Og så lenge det stemmer, det som står i de bøkene, så tenker jeg det at det er første gangen jeg har hørt en fyr som har en plan. Alle andre vil gjerne dempe fossilt brennstoff, dempe ditt, få opp noen vindmøller, men det er ikke en helhetlig plan. Den helhetlige planen ligger i Elons hode, og da tenker jeg at det er første fyren jeg har møtt, eller hørt om, som tenker som Lyngordon. Dette her kan bare gå en vei. Men det blir jo litt som, ja, og jeg vil bare skytte inn det, selv om det snakker mye om Tesla og sånt, det her handler jo ikke noe aksjeanbefaling og sånt, nå vil jeg bare påpeke at som analytiker, som basically, som til synes siste jeg er, sånn at hvis du har en formening om noe, av og til, altså det er viktig at det ikke er følelse. Det kan godt være at du er veldig følelsesmessig. Nei, men altså, jeg føler det ikke som deg. Ikke ha følelser. Helt. Men det, i mange tilfeller er det lett å se at det er følelsesinvolvert. Men hvis du mener at Tesla skal gå on the graveyard, så av og til er det lurt å kikke ut vinduet. Sant? I går så du en Tesla-bil. Og, sant? Forgår så du ingen. Altså, kikk ut vinduet. Kommer det flere biler på veien? Og det har jo stadig kommet nye. Og blant andre Arne Fredli, som vi alle tre var sammen med i mars måned her på Nordnet Live, han har sagt mye klokt, og han har blant annet sagt «Never short a dream». Ja. Du skal ikke shorte Tesla-aksjen. Det er så mange som er Tesla-fans og som drømmer om en fremtid med Tesla, og du drømmer jo om å dra til Mars. Ja, og forrige helg så åpnet Starlink i Oslo.
Og det er jo egentlig et historisk øyeblikk. Vi fikk altså internett 5 ganger raskere enn bredbånd, direkte fra satellitt. Mm. Her i Nordnett kunne du nå bare sakte opp alle abonnementene dere har, og så kunne du bare puttet en egen dish ut av vinduet. Vips, så betaler dere 1000 kroner for 8 brukere på nettet. Ja, bortsett fra, det er en hake her. Ting som skal gå i lange avstander har en legg. Så jeg vil jo tippe at fremdeles er det veldig mange businesser som ikke kan ha, spesielt innen finans, hvor avstanden til men det går fra fast kabel. Se på dere, dere er så konservative, vet du. Jeg tror bare at det avstanden... Ja, det åpnet for en uke siden, vi vet nesten ingenting om det. Jeg bare fikk tilbudet, for jeg er sånn beta-kunde, for jeg er det på alt som dreier seg om denne helheten her, da. Mm. Og da fikk jeg bare tilbudet, nettet er oppe og går, du kan melde deg på nå. Ja. Og det sto det. Det var så mange ting jeg måtte trykke inn, og jeg hadde dårlig tid, for jeg er jo med i 16 uker selvete, og jeg skal ned i vekt og bli topptrent. Ja, du har blitt veldig bra trent siden vi møttes i mars. Ja, det har jeg faktisk, for jeg har gått ned 10 kilo. Ja, det ses. Men det er ikke trent, det er egentlig kostholdet som har gjort det, for jeg har jo ikke hatt tid til å trene. Men jeg har show, hver dag. Har du fått noen treningstips av vår kollega Mats her? Han er jo virkelig dreven. Han kastet seg på meg med en gang. Ja. Så han hadde masse kostholdsråd. Ja. Han spiser stort sett bare kylling og cottage cheese. Ja, det er det jeg spiser også. Ja. Kylling og cottage cheese, og av og til litt fisk. Ja. Men det skal være proteiner og minst mulig karbohydrater. Og det vil si minst mulig sukker og hvitt hvetemel. Og det er jo et punkt vi tar opp i boka. Altså, leve lenge. Leve lenge, ja. Altså, det nytter ikke. Altså, du må jo ta vare på kroppen på samme måte som du ivaretar på businessen, altså til eierskapet. Sant? Ja, det er viktig, ja. Siste spørsmål angående Mars-ekspedisjonen din. Du har jo sagt i podden at du har et mål om å møte Elon Musk. Ja, har du kommet nærmere et møte med han? Ja, hver dag kommer vi nærmere. Ja. Ja, men det er rett innstilling. Ja, rett så innstilling. Alt er i en slags prosess med dette programmet, at vi skal jo ha han i studio, og vi skal få direkte retningslinjer. Fordi han har jo visjoner, og det er jo dette her med å ha visjoner og tenke løsninger, som er så utrolig fascinerende. Fordi vi er jo i en revolusjon på alt. Ja, og det er jo ikke tvil om at, Alex, du er først i køen. Altså, jeg tenker på deg nå, det er jo som du er jo glad i eiendom, ikke vel? Mm. Det var jo en periode hvor folk satt i telt en måned i forveien for å få den riktige leiligheten. Var det ikke det? Ja. Så Alex er først i køen for å møte Elon Musk, det er ikke tvil om. Ja. Og først i køen for å dra til månen. Ja, for jeg har masse spørsmål til ham. For det er mye jeg lurer på, og for jeg kommer frem til sånne ting hvor jeg lurer på en del ting, og så finner jeg ikke svaret. Og da er det egentlig bare han som har det svaret. Mm. Så vi får håpe han lever lenge, han også, for at hvis han forsvinner nå, så er det mange ting som går i bøtta, tror jeg. Og ditt beste gjetning, når er du på Mars 2026? 2024, eller 2026, 2028 eller 2030, det er det man har satt opp, fordi at annethvert år slik, så er Mars i riktig konstellasjon i forhold til jorden, sånn at veien over blir ikke så lang. Nei. Da tar det 8,5 måneder å reise dit i 150 000 kilometer i timen. 8,5 måneder, ja. Og så må du tilbake igjen nå, da, 8,5 måneder. Da. Ja, men du må vente et par år der, fordi at på grunn av de 2 årene imellom, så må konstellasjonen stå riktig igjen, for at det skal bli så kort. Hvis vi er på hver vår side av solen, så er det veldig, veldig lang reise. Ja. Så når du skal på jordomseiling, så tar det minst 1 år, og når du skal på... Når du skal til Mars, så tar det minst 2 år. For du skal til, eller det tar faktisk 4 år. Ja, eller 3,5. Ja, 3,5. Man kan regne på det. Ok, nei, men det er interessant. Nå fikk jeg nesten lyst til å bli med. Ja, da skal jeg ha direkte sendinger fra Mars. Og da kommer det til å være 20 minutter legg på det da. Nettopp. Hvis man ikke klarer å fremstille noe sånn metafysisk i Niels Bohr-stil på datamaskiner da. Ja. Sånn at vi kan se hverandre i real time, uansett hvor lang avstanden er mellom punktene. Ellers apropos det er jo et fint punkt for meg å touche innom. Altså, jeg liker jo å lese om noe som også kommer frem i boka. Altså, les litt breddekunnskap. Det er viktig. Ja. For helt oppriktig, fagfeltet finans, det er veldig snevert. Skal du virkelig forstå, du er jo veldig glad i å lese breddekunnskap. Men husker dere, sant? Isaac Newton, Einstein, hva var det som drev de? Det var hele tiden å lære bittegrann, forstå litt mer av verden.
det gjorde at det var veldig gøy å våkne opp en ny dag. Det er blant de gutta der jeg setter Elon. Nettopp der Elon. Men han vår tids Einstein. Men, hvis alt det som han drømmer om går i oppfyllelse, ja, så er han det. Absolutt, og vi også har et snev av det, for vi er jo drives av å stå opp for å lære noe nytt. Ja, hver dag er interessant. Siste spørsmål. Hvis du skulle levd livet på nytt, ville du gjort noe annerledes, sånn økonomisk sett? Du har jo, da ville jeg ikke solgt bestefars aksjer. Nei. Da ville jeg beholdt de. Og så ville jeg heller jobbet litt mer med å gå med avisen da jeg var liten. Satt av litt av sparepengene, investert de, og følt seg som en eier. Men da hadde du kanskje ikke levd det livet som kjendis og rockestjerne og klina med deilige damer på backstage og sånn. Jo, men Arne Fredelig har klina han også, vet du. Der, det var et bra punktum. Arne Fredelig har klina han, og det tror jeg nok. Tusen takk for at du kunne komme, Alex. Tusen takk. Takk til deg, Roger. Og lykke til med videre investeringer og ferd til Mars. Ja. Takk til alle som hørte på og så på. Vi høres igjen om en uke.